Hei, og velkommen til dagens 10.30 inn på Stiklestad. I dag er det jeg, Lars Børre Hallem, og Ida Kirskott Myhre som skal være i lag med dere. Vi jobber som museumsformidlere her på Stiklestad. Og plassen vi skal ta dere med til i dag, det er her. Veivoktertunet på Stiklestad. Det er et gammelt tun. Det er Norges eldste veivoktertun. Huset bak meg er fra 1700-tallet, og det er Statens Vegvesen som har ansvar for å forvalte og ta vare på sine egne kulturminner. Og så har de, i lag med Stiklestad Nasjonale Kultursenter, tatt vare på den tunet her. I dag så skal vi, jeg og Ida, vise dere en måte som vi formidler historie på. Vi bruker å kle ut oss, bli andre roller noen ganger, så i dag så skal jeg være Sivert. Jeg skal være dreng hen på gården, og så skal Ida, du skal være Laura. Og da skal vi vise en måte som vi formidler historie på. Vi har innredet fjøset på tunen. Det har vi innredet som en fin arena for leik og læring for barn, unger, ungdommer. Ja, voksne trives inn i dem også. Men i dag, for det som jeg også må huske på å fortelle dere, det er det at vi har mye barnehageunger som bruker oss hele året. Det er en sånn klubb som vi kaller museumsmus. Og så bruker vi fjøset når vi har skoleformidling for fjerdeklassinger nå, gjennom kulturelle skolesekken. Da kjenner jeg at jeg har lyst til å bli Sivert, dreng. Og jeg har lyst til å ha med dere inn i fjøset. Hva de tror? Har dere lyst til? Følg med inn i fjøset. Kjemme besøk i fjøset opp meg. Her er jeg minst to ganger om dag og helt på å fly og ordne at dyrene inn i fjøset igjen. Og nå er vi til grisunga og han minsten henne, han liker mer og så rot ned i helmen enn å få han bortåt som får litt mat og mora si. Og her er den gode, snille porska jeg vet om. Og nå skulle jeg akkurat til å begynne å melke av Dagros. En snille Dagros, han er. Venter du på å bli melka? Ja, han må melke tur en skvett både morgen og kveld. Vet de, forresten, vet de hvor mange sponnoer jeg spene og kua har? 4 stykker. Og de har droget en skvett til dem alle ihop. Ja, hva du tror, Dagros? Kua mi, jeg takker deg. Deilig melk du gir til meg. Hver en dag jeg til mitt brød drikker melken din så søt. Ja, det ble en liten skvett i hvert fall, he? Og så hyr jeg en goding bortom hen. Han Filiokus, ja, en kalven, han liker å bli kledd i mellom håndene. Han liker vel best å ut og springe når det blir litt grønnere i graset og få komme seg ut med flere til små og dyrene våre så koser når det kommer litt besøk hen på Stikstad. Men han er like best, og som jeg synes er radig å ha med. Når jeg skulle ut, ja, vi samme var borte i skogen og droget fram noe ørdestrandlein og sånn. Det er den gode blakken, hæ? Ja. Hva sier du? Nei, jeg kan jo ikke sømme mot deg nå. Gi deg tida til det. Ja, jo kanskje da. Fola, blakken. Nå er blakken god og trett. Blakken skal bli god og mett. Og fola, blakken. Uff, den leie bakken.
Og den lange, stygge hei, den var riktig dryg for deg, du gamle, gamle blakken. Fola, fola, blakken, går du inn i stallen din, kommer vesle gutten inn og klapper deg på nakken. Ser du gutten smile, hører du det bud han har, han skal hilse deg fra far, i morgen skal du hvile. Na, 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 Jeg glemmer meg nesten. Dere har kanskje lyst til å se enda flere til dyrene? Kom og varme bort og tenk hva som har skjedd for litt så mange dager siden. Henne må være vårens vakreste eventyr, når henne lammungene skal ut og springe og sprett. Vi har to stykker. Ull og tull, kalles de. Ja. Og de er leken når de får sprett rundt omkring henne. Så det liker jeg å varme på. Hva du tror? Har dere sett over skuldra mi bort på hen? Det har kommet egg i begge hen rugekassene. Jeg ser ikke bort ifra at det... Det var egg det nå. Men kanskje vi skulle ha lett noen virre oss at vi får noen småkillinger etter hvert. Nå snakker jeg bort meg. Jeg får ikke å fly noen ting, jeg. Kan ikke gjøre meg litt av tjenest. Kan ikke gå inn og ta Laura med henne eggene. Jeg vet at hun har tenkt å lage noe godt til oss i dag. Og så får jeg fly ferdig i fjøset henne. Gjør det, så får jeg fortsette, og så skal jeg. Så jeg kommer inn om etter kvart da. Og hva de hiver med for noe? Egg? Det passer perfekt altså, for vet de hva jeg holder på med? Jeg holder på å bure til litt eggdosis til meg, han Sivert. Og vet du, jeg tenkte at jeg, i dag så har jeg lyst til at vi skal feire nå at det nærmer seg sommer, at vi har hatt første sommerdag. Det skjønner jeg, snudd primstaven for litt mange dager om siden. Og da tenkte jeg at det var en ypperlig anledning da, for å feire det. Jeg gleder meg, tror jeg. Til at det skal bli litt varmere. Skal vi se her. Den blir god. Skal vi se. Jeg må ikke glemme til å legge inn på, for så varmt er det enda at jeg må drive og fyre litt, ja. Det må jeg. Skal vi se igjen. Kanskje de har lyst til å se primstaven min? Den henger her, skjøn. Og hvis de ser godt etter da, så har han mange små hakk i seg. Ja, det er halve året på hennes sida, og så er det andre halve året på hennes sida. Og til sammen da, så blir dette her det totale antall dager i løpet av et år. Kanskje de vet hvor mange dager det er i året, ja? Vet du det? 365. Og her har de da den 14. oktober. Den har et merke på seg, og det er da en vått, og det er første vinterdag. Og så snudde vi da til en. Kom til en tre, den 14. april, første sommerdag. Ja, mange forskjellige mersker i løpet av et år, og mange rare navn har de, ja. Jonsmess, Sjursmess, Jakobs Våtatt, Lucy Langnatt. Ja, den er artig å følge med av det, men jeg må fortelle dere det. At når det er rettelig kaldt hen i stugget da, opp på loftet der vi bor, for det er 11 unger som bor hen,
så ligger jeg I lag med tre andre for å holde varmen. For det så kaldt om natta at det fryser på vindøyene innan, så vi ser ikke ut I det hele tatt. Og når vi ligger I lag, da holder vi varmen, og noen gang så blir vi faktisk så svett at håret vårt fryser fast I puta om morgenen når vi vakner. Men det heldigvis mindre på det og nå da. Men de må følge på nå, og så se her, fordi at jeg, Hida, som sagt, laget eggedosis, og det tenkte jeg at det kunne du få lov til å høre hvordan jeg laget. Da brukte jeg altså 4 egg og 4 spiseskje I sukker. Og så må man være litt tålmodig og stersk I noe vann, for da skal jeg vise deg. Oi, oi, oi. Nå skinner sola I vindueskarmen, og katta maler som aldri før. Hun ligger langt fram og kjenner varmen, og det katte med godt humør. Heisann, og du blir hjertelig for sola og deg og meg, sann. Når sola skinner mot hønseflammen, og snøen bråner ved hver en vei. Og høna kjenner seg rød og kar... Oi! Kammen, ja. Og går mot reire og legger egg. Hei, sann, og du blir hjerten deg for sola, og deg og meg, sann. Her I traller og går mot og ler mot sola. Da kommer noen med tunge sko. Og opp går døra, og inn jorda. Og spring, tar de springdansen begge to. Hei, sann, og du blir hjerten deg for sola, og deg og meg, sann. Sivert, du kong, du. Med melakolkene? Mm. Ja, ja. Det var veldig trivelig, da. Jeg tenkte, ja, fanden, men det på slutten, du, for at ja. Egentlig så så jeg at det gikk hvitere så, men hun... Det litt kaldt at det hender, men hun kommer snart, så du får du... Du får bare... Bare fornøyd med melakolk, ja, nu, Laura. Så skal jeg bute litt I randet, ser du hva jeg laget til oss? Eggedosis. Ja, vet du, jeg fant ut at nå fortjener vi det. Etter en lang og kald vinter. Ja. Og det godt. Det trivelig. Og godt det også, ja. Og så mye som du har laget. Ja, jeg tenkte jeg kunne spandre litt på den besøket også, da. Har dere lyst på eggedosis, dere? Men Laura? Ja? Har du laget nok eggedosis til alle ihop? Mener du det? Ja, de mange. Ja, men best at de har lyst til å lage litt randet, at det ikke blir nok da, så kan de jo lage seg selv, for det jo ikke noe vanskelig akkurat. Nei. Og jeg gleder meg så gærlig på henne igjen. Og så håper jeg at det snart blir litt... Enda litt varmere. Ja, du må ikke være redd for å ha på deg. Var den god? Åh, den så jo god ut, ja. Åh, henne var godt. Skal vi se, vær så god til dere. Oh. Har du en luresmak dette før, eller? Ikke litt randet, men ikke noe veldig mye, nei. Ja, Ida, mm-hmm. Og dere som ser på oss, henne en måte å formidle historier på Stekstad. Mm-hmm. Nå har vi vist dere hvordan vi kan leke oss I fjøset og fortelle litt historier om Primstad, fjøset og veivoktertunet. Og jeg håper at vi får besøk I sommeren. Ja, det håper jeg også innelig at de kommer og besøker oss. At det kan springe oss ut på tunet, når man kan leke inne I fjøset med dyrene. Og vi kan fortelle dem historier hvis de vil høre enda mer. Absolutt. Det for å være nok for I dag, det var det vi tenkte å skulle fortelle dere. Så gjenstår det å ønske dere en rettelig god helg. Og så håper vi at dere følger med på dagens 10.30 om måndag nå. Da kommer en ny igjen, ja. En kollega av oss, mm-hmm. som vil ta dere med på en annen lite reise. Mm. God helg da! God helg! Vi må ha etter eggedosis, synger jeg. Mm-hmm.